Har du et romslig kjøkken, slik som Evy, så er det en god idé å installere en peis. En peis er et naturlig samlingssted, akkurat som kjøkkenet er det. I denne peisen her har vi brukt et vinkelglass som gjør at man får kjempebra innsyn til flammebildet. På et kjøkken så kan et sånt brennkammer for eksempel være veldig bra å bruke i enden av kjøkkenbenken. For Evy er det viktig å ha synlig ved på kjøkkenet. Det kan du gjøre ved å ha en vedniche som denne. Da får du utnyttet veden som et dekorativt element, og det er helt i tråd med trenden om å ta naturen inn i stua. Hvis du er opptatt av praktiske detaljer, er denne peisen her kjempebra. Den er veldig smal, som gjør at den kan få plass til fleste steder. Og til og med vedniche er bygd i underkant, slik at man får heve den oppover. På baksiden her så har vi en integrert brandmur, som gjør at den kan plasseres rett mot tapet eller annen brennbar vegg. Hvis man har små barn som Evy, så er det lurt å tenke på høyden på brennkammeret. Glasset her kan få flere hundre grader, mens her nede blir det maksimum 60 grader. Hvis du har et litt mindre kjøkken, kan det være lurt å installere en ovn i stedet for en peis. Det finnes masse å velge, så vi har noe for enhver smak. Her har vi for eksempel en som er på pidestall, og det gjør at hele brennkammeret heves over gulvet. Man får et lett og luftig design. Også fordi at vi har tre glass her, som gjør at man får maks innsyn til flammebildet. Denne derimot har vennisje her nede, som gjør at man får rydda unna ven, og det blir fint å rydde i rommet.